jobba for Fred Olsen på en diger holk. Den gang vi var unge, unge sterke menn, som skjæva stykket oss på Tjuvholmen. Velkommen, flott å se dere. Streikene fra fagforeninger innenfor EL og IT-forbundet, Fellesforbundet og NNN-klubba på Arcus og Ringnes og mange, mange, mange andre. Vi er her fordi at på mange byggeplasser er det ikke lenger sånn at det er faste ansatte som er hovedregelen. Spør du en svensk eller polsk bygningsarbeider om hva som er den norske modellen, da kan du få svaret bemanningsbransjen. Organisert arbeiderklassen der fellesskapene fortrenges, der er muligheten for å tjene store penger for de få større. Men det er de mange som taper på den utviklingen. Alle som trenger en trygg hverdag med forutsigbarhet for lønn og inntekt. Som trenger å vite at de har inntekten som skal til for å få et boliglån, for å kunne etablere seg. Alle som trenger å ha makt på arbeidsplassen sin. Makt til å påvirke hvordan arbeidsplassen skal se ut fremover. Makt til å sørge for at de som gjør jobben får sin del av verdiene. Alt dette taper hvis liberaliseringen av arbeidslivet får fortsette. Lite på toppen stikker av med mer og mer mot den samfunnsutviklingen som bryter ned samhold og solidaritet og små forskjeller og det vakreste i landet vårt. Takk for at dere kjemper, takk for at dere er her. Kamp gir seier, og dette skal dere vinne til slutt. Vi ønsker at de som er ansatte i bemanningsbransjen i dag får fast ansettelse i våre produksjonsbedrifter. Vi skal ikke bare ha en fot innenfor i arbeidslivet. Vi skal ha begge beina planta i et seriøst arbeidsliv med en lønn å leve av. Minstekravene til et seriøst arbeidsliv, det er faste ansettelser med full jobb. At ungdom får et tilbud om læreplasser. At de bedriftene som har fått et oppdrag, planlegger å utføre det med egne ansatte. At vi skal slippe de systematiske lovbruddene på arbeidsmiljøloven. Fast ansettelse som hovedregel skal ikke bare være en festtale. Og hyllesten fra den brede politiske livet, fra alle politiske partiene, hyllesten av den norske modellen og et organisert og seriøst arbeidsliv som bærebjelken, det må være noe annet enn balkongpjatt. Derfor så står vi her i dag, og derfor så sier vi det også til arbeidsministeren. Vær ikke tafatt. Ta fatt og forby bemanningsbransjen i Oslo-området. Det er altfor tamt å foreslå at vi skal utrede et forbud i byggebransjen i Oslofjordområdet, som Arbeiderpartiet foreslår. Jeg vil strekke ut hånda og si, la oss stå sammen om Rødts forslag som er følgende. Innfør et forbud mot bemanningsbyråene innen byggebransjen i fylkene Oslo, Akershus, Buskerud, Vestfold og Østfold. Punktum finale, ferdig snakka. Og så vil det forbudet i den bransjen, i den regionen, vil gi alle oss nyttige erfaringer vi kan bruke når vi skal gå løs på bemanningsbyråene i andre bransjer, i andre sektorer og i andre deler av landet vårt. Så dette er et pilotprosjekt. Det er et gründereventyr, dette forslaget vårt. Og det er mange her som er for gründere på Stortinget, i hvert fall, har jeg hørt. Den typen gründing er vi for, og så er vi mot den typen vi ser på internett. Fagformidling.no, bestill en håndverker, dere vet hvordan det fungerer. Den typen gründervirksomhet skal vi gjøre slutt på, fordi vi skal sørge for at folk har faste og trygge ansettelser. Kartlegginger som noen av initiativtakerne til denne streiken foretok i vår i byggebransjen i Oslo og Akershus, viste et omfang de færreste hadde tippet på forhånd. I mitt eget fag, elektrofagene, så var over 40% av arbeidstakerne på de kartlagde byggeplassene innleid fra bemanningsforhold.
Denne utviklingen endrer bransjen dramatisk dersom den ikke stoppes. Behovet for varierende mengde arbeidere på en byggeplass eller et anleggssted er jo ikke noe som oppstod i år 2000. Her mener jeg den reelle forskjellen i politikken går mellom Høyre, FRP og Venstre på den ene siden, og på venstre siden i norsk politikk på den andre. Og nå er det på tide å utfordre KrF på hvor de står. Skal de fortsatt være et haleheng til FRP og Venstre, eller skal de slutte seg til oss og sikre flertall for et mer anstendig arbeidsliv? For det som altså er saken, det er at vi skal ha et arbeidsliv med seriøse arbeidsgivere, med fast ansettelse. Så vanskelig og så enkelt er egentlig oppgaven til Stortinget. Kampen mot bemanningsbransjen fortsetter. Takk for nå, og vi gir oss ikke.